Hei, du har ikke tilfeldigvis hatt komplekser for noen gang? Vel, hvis du har hatt det, så kan du jo bare operere det bort, eller opp... Ok, folkens. Dere trodde kanskje at denne serien aldri kom til å returnere. Vel, jeg håpte jo på mange måter at den aldri kom til å returnere, at folk kunne oppføre seg i dette ganske land. Eller oppføre seg, altså. At folk ikke kunne være så himla teit, da. Det er egentlig bare det. Men ja, det har vært mye mas på kontoret i det siste. Mye mas om sånne kirurgiske inngrep, da. Botox, butt lift, masse sånn piss som spesifikt influensere holdt med. Den siste i rekka heter Jenny Huse. Så Jenny har altså fått en del oppmerksomhet i det siste, fordi hun, som mange andre, har dratt til Istanbul, av alle steder, for å få ny rumpe. Og det er tydeligvis ikke... altså, hun har en del ting som ikke var hennes i utgangspunktet, kan man si. Altså, hun er en såkalt veteran innenfor... plastikk, I guess. Men hun har ikke fått noen penger for det. Hun har ikke sponset i det hele tatt. Så hvorfor får Jenny Huse hate? Det skal vi finne ut av i dag. Så først og fremst kan vi jo kanskje bare sjekke ut kanalen hennes. Hva som møter oss hvis vi søker på Jenny Huse på internett. Skal vi se. Butt implants vlog. Nudesa ble spredt. Hvordan selge truser? Leppefiller vlog. Parenthes, liten. Sugar daddy storytime. Feil gutter gjør i sengen, så det er ikke det eneste som dømmer. Kort sagt, hun har mange interessante videoer. Som for eksempel hennes mest sette video. Jeg har kreft. Da kan jeg jo ikke. Da kan jeg jo ikke kødde med. Da er det egentlig bare å forlate. Dette handler ikke om kreften din, Jenny. Bare påpeker det. Jeg håper, jeg ber for deg. Jeg håper alt ordner seg. Og våre venner i helsetjenesten, 1-1. 3. Jeg er alltid der for deg, hvis det var det ene eller tre. Men vi skal ikke bry oss om alt det der. Det vi skal bry oss om er de som har med rumpa å gjøre. Fordi jeg er en mann, jeg liker rumpa. Og selv vi i politiet, må være så særlig, si at vi liker rumpa. Men liker vi det som foregår i videoen som heter Butt Implants Vlog? Er det en bra video? Eller ikke? La oss sjekke ut. Nå har jeg sminket meg, kledd på meg, sånn at jeg er klar til å reise. Først skal jeg faktisk på skolen, fordi det er fredag. Og så drar jeg klokken 2, selv om jeg egentlig ikke har legeerklæring for å dra, så bare drar jeg sånn. Jeg må bare sånn, I gotta catch a surgery. Jeg vet ikke om alt det som på en måte er i ansiktet hennes. Det er stygt av meg å si. Det er veldig stygt av meg å si. Men alle tenker det jo. Dette ble en vanskelig video å lage, merker jeg. Fordi jeg har ikke lyst til å si sånn, hva er det du har i ansiktet? Og så viser det seg at det er også kreft. Men hvis det ikke er kreft, så skjønner jeg ikke helt appealen med de der prikkene. Det ser ut som et Instagram-filter. Kanskje noen synes det er fett? Du har lov til det, uansett, Jenny. Det er ikke derfor jeg kritiserer deg. Da var man på flyplassen. Jeg har nettopp funnet ut at Sara og Ali skal ta samme fly som meg til Tyrkia, men de skal bare mellomlande der, da. Så ta liksom til ikke følge ut. Ok, jeg trodde faktisk... jeg trodde i hvert fall at dette skulle være en sånn halvveis proff produksjon, men dette er jo bare hun som går med iPhone rett under hodet og driver og rister og sier ting som er fullstendig irrelevant til hva vi faktisk har lyst til å se. For vi har lyst til å se en stor rumpe. Sett fra mitt perspektiv, så synes ikke jeg dette her var i nærheten av like ille som jeg trodde det skulle være da. Hør dere det, folkens. Det var ikke like ille som hun trodde det skulle være. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si. Det er jo bra det. Så har jeg bare chillet i sengen i dag. Jeg skal gå litt tur etterpå. Jeg føler at det å gå tur, det hjelper skikkelig mye for rumpa. Folkens, bare sånn generelt grunnlag. Det å gå tur hjelper skikkelig godt for rumpa. Bare sånn, ja, ta det med dere videre, tenker jeg. Jeg skal spare dere bryet, folkens. Dette er egentlig bare en alt for lang vlogg, der ting bare er ute av fokus. Hun sier sånn, her er hotellet mitt, dette blir kjempebra. Og så litt ute av fokus bilder av noe mat. Hun som står i speilet, kjempebra. Det føles ut som rumpen min skal sprenges, men jeg gjør jo ikke det. Og så viser hun frem et par bilder av rumpa, og det ser jo spennende ut. Ja.
dere ser bra ut, Jenny. Min siste frokost i Istanbul. I dag skal jeg til byen. Og den her er bare så god. Det er... Nå drar jeg fra Istanbul. Men hun har fått litt kritikk da, for denne videoen, og at hun dokumenterer hele greien. Og hun sier jo at hun ikke har blitt sponset eller noe sånt, og, som er helt greit. Det er ikke problemet mitt heller. Problemet mitt er først og fremst at dette er en dårlig video, og dritkjedelig. Og at, sorry, nå skal jeg si det. Det ser ikke så veldig bra ut. Men hun har i hvert fall fått en del kritikk, og nå har hun laget en, jeg vet ikke, responsvideo. Som der det står i thumbnail, hold kjeft! Og videoen heter bare, se hele videoen. Så da må jeg ta en for laget og se hele videoen. Sorry. Som dere ser, så har jeg ikke ryddet her på ganske mange måneder. Vet ikke hvorfor. Jeg orker ikke. Jeg gidder ikke å rydde rommet mitt. Det er derfor jeg skal få folk til å gjøre det i fremtiden for meg. Det er en fin og sympatisk måte å starte en video på. Jeg gidder ikke å rydde rommet mitt, så derfor jeg skal få folk til å gjøre det for meg i fremtiden. Fordi jeg hater å gjøre drittjobber. Jeg er en elite person. Ja, og vi er bare 7 sekunder inn i videoen, så dette blir jo bra. Og selvfølgelig finnes det dårlige steder å ta det på, absolutt. Altså, det er ikke det jeg sier. Og det er mange dårlige steder i Tyrkia, i hvert fall i Tyrkia. Ja, I know. Men det er også fordi det er så mange av dem. Jeg må innrømme, jeg klarer ikke helt å fokusere på det hun sier, på grunn av hver gang hun liksom gjør sånne ting med hendene sine, og liksom klapper fingrene sammen, så det lager sånn ekstrem lyd, som... Det har gått bra med meg begge gangene. Altså, eller det er opp til meg. Jeg har blitt fornøyd begge gangene, og det er liksom det som teller da. Det er jo klart at det kommer jo ganske tydelig frem at Jenny er en person som tenker kanskje først og fremst på seg selv, for å si det mildt. Det har ikke så masse å si hva andre folk tenker om det å gjøre, så lenge hun er fornøyd, og så lenge mange folk ser videoene hennes og reagerer på dem. All PR er god PR. Am I right? Det er veldig sånn, veldig mange som spør meg om hvilken klinikk jeg opererte deg på, og det kommer jeg ikke til å svare på, fordi det er veldig opp til en selv da, hvordan research man gjør. Og ikke, sånn, det er sånn, det bygges no-no. Nok en gang, det irriterer meg, fordi hun kan jo ikke klippe en video engang. Det, altså, hæ, hva skjer? Ikke gå på steder der, som har influensere, ikke gå på steder som bruker influensere. Aldri gjør det. Dere ser hvordan det gikk med rumpene til, ja. Problemet her, Jenny, er at du putter plastikk i rumpa. Hvordan skal... Og viser det fram til veldig masse folk. Det er teit. Det er teit. Det er bare teit. Og jeg skjønner komplekser og sånn, men det får da være grenser. Du mente ikke jeg å slå, men det får være grenser til hva man skal gjøre, bare fordi man er komplekser. Jeg er jo komplekser også. Alle er jo komplekser. Begge to gikk på samme klinikk. Nå er det kommet kjempe mange som går dit, og folk har kommet hjem med åpne arr og sånne ting. Bitch, I never do that. Sånn. Så fordi at du har lyktes to ganger, wow, så er det liksom opp til deg. Og da sier du at, no, I'll never do that. Som om det var opp til deg i utgangspunktet. Det er en kirurg som driver og, håper å si, tar på rumpa di og erstatter den med en ny en. Det er opp til kirurgen. Og dette har jo skjedd ganske nylig, så jeg føler at du er fortsatt ikke innenfor den grensa til om du vet om alt kommer til å gå bra i livet ditt med den rumpa, om den rumpa din kommer til å leve tidenes liv fremover, eller ramle av. Jeg føler ikke at vi vet helt hvordan historien ender enda. Jeg skal jo gjøre det. Hun har et lite poeng. Hvis du først skal gjøre dette, du skal ikke gjøre det. Du trenger ikke å gjøre det. En annen ting jeg synes er litt provoserende å se på er alle disse legene som driver og sier nei, det er så dårlig i Tyrkia, og det tror jeg har litt med den arrogansen vi nordmenn, eller jeg vet ikke om jeg er nordmenn en gang igjen. Men anyways, sånn, hvordan vi ser på andre folk, at vi er ofte sånn, ja, vi er det beste, sånn og sånn, at man liksom er veldig etnosentriske. Brukte Jenny Huse nettopp ordet etnosentrisk? Dette er kanskje dømmen av meg, men jeg trodde ikke hun hadde et sånt sexy ord i sitt ordforråd. Men hei, godt jobba, Jenny. Jeg var så sykt vært i ordboka rett før denne videoen ble spilt inn, men ja. Å, Tyrkia, det er så harde sted, og sånn, der er det terrorister. Alle sammen sa sånne ting til meg, og jeg var sånn, bish! Vet du i det hele tatt hvor Tyrkia ligger sånn, oh my god, sånn. Så jeg var bare veldig sånn, kan ikke folk bare støtte meg, se hvordan det går, og hvis det går dårlig, ikke være sånn, bitch, I told you. Nei. Nei, Jenny, det kan vi ikke. Det er som regel det som skjer når folk ikke er alltid enige i det man gjør. Da er det ikke sånn at alle sier sånn, ja, vi støtter deg. Og så selv når det går galt, så holder vi kjeft og sier ingenting. Det er dessverre ikke sånn det funker. Jeg beklager. Så nei,
Vi kommer ikke alle til å støtte deg. Beklager. Den kirurgen jeg dro til nå, bare 1000 følgere. Forrige kirurg, 45 000, liksom. Han hadde bare 1000 følgere. Men det gikk bra. Se på meg. Se hvor jeg er den dag i dag. Jeg lever det glade liv. Selv om han som opererte rumpa mi bare hadde 1000 følgere. Dette er jo vilt. Dette var helt sykt. Og jeg synes det bare er så unødvendig å bare shame meg for det. Sånn, selvfølgelig så skjønner jeg at folk er uenige i det. Men det å henge meg ut på ulike måter da, som har skjedd i det siste, det synes jeg er veldig unødvendig. Fordi det er jo ingen av disse usikre jentene dere driver og snakker om som blir mer sikre på seg selv. Dere snakker dritt om meg, liksom sånn. Det er ikke sånn det fungerer. Denne logikken er jeg lei av. Den er om at jeg gjør en kjip ting som innvirker massevis av lyd der ute, fordi jeg har masse følgere og påvirkningskraft. Og så kommer noen og sier, du, det der synes jeg ikke noe om at du gjør. Og så går de alltid inn i posisjonen og sier dem sånn, men det er jo ikke noe situasjon noe bedre, for det er jo ikke livene til disse ungene noe bedre at du mobber meg. Jeg er bare generelt lei av at folk har den holdningen av at liksom, jeg kan gjøre akkurat hva jeg vil, og hvis noen kritiserer meg for det, så er den teit og mobbere, og gjør i hvert fall ikke verden til et bedre sted. Altså, nå vet jeg ikke om du har søsken, Jenny, men hvis du for eksempel hadde sparket lillebroren din, og så hadde mammaen eller pappaen din kommet og sagt, Jenny, det der synes vi ikke om. Det der synes jeg ikke du burde ha gjort. Det der var slemt. Skal du liksom komme og si sånn, vel, du gjør ikke situasjonen noe bedre av å kritisere meg for det, fordi lillebroren min har fortsatt vondt. Altså, det er en helt håpløs logikk. Det er jo ingenting. Du får jo kritikk, fordi du fortjener kritikk. Om dere først vil stoppe kroppspress, så burde dere heller starte med sånn body positivity, og bare starte sånn, jeg vet ikke, sånn kurs eller noe. Hvis vi skal stanse kroppspress, så burde vi heller begynne med body positivity. Altså, nei. Nei. For mye av de body positivity-greiene sørger for at vi får en sånn falsk illusion om at liksom, alt er perfekt uansett hva det er. Det er det ikke. Og alle sammen har komplekser, men det er normalt. Og vi vil ikke at det skal pushes innhold om at disse kompleksene er du nødt til å gjøre noe med, eller så er du stygg. La meg bare si dette, Jenny. Du er på langt nær den største, styggeste ulven i hele dette gamet. Det er folk som er, håper å si, større og styggere enn meg. Men dette er utrolig tullete logikk. Fordi ja, jeg skjønner ekstremt godt at du og mange andre har komplekser. Jeg tror faktisk også på det. At grunnen til at du utfører operasjoner ved deg selv er fordi at andre folk har sagt stygge ting til deg, eller har hatt meninger om hvordan du ser ut, eller du har følt det. Men jeg tror det er en todelt greie her. Fordi det er jo ikke sånn at de siste 10 årene har folk begynt å sagt stygge ting til hverandre som har med kropp å gjøre. Det eneste som har endret seg er egentlig bare at før var vi ikke så himla eksponert til alle disse perfekte folkene hele tiden, og vi hadde ikke tilgang til alle disse mulighetene til å endre på kompleksene våre. Og det er den eksponeringen for alle disse perfekte tingene og alle disse mulighetene til å endre disse kompleksene vi har, som har gjort en god del ting. Det har både gjort at jenter blir mer usikre på seg selv, men det har også gjort at gutter blir utrolig usikre, og det har sikkert gjort det lettere for gutter å være sånn, haha, du er stygg hvis du ikke ser sånn ut. Og jeg tror genuint at det har gjort gutter kjipere, så gutter må også slutte med det. Jeg vet ikke. Jeg synes folk burde slutte å operere seg. Enkelt og greit. Fordi folk er pen og bra og skikkelig kul. Sånn som de er. Så jeg fatter ikke hvorfor vi skal drive og justere på det. Jeg vet ikke hvor jeg vil med det her, men jeg synes bare det er veldig tåpelig at liksom hele kilden til problemet her virker å være liksom å finne det beste stedet å operere deg når du faktisk skal gjøre det. Kan vi bare ikke gjøre det? Kan vi bli enige om at komplekser er en ting som alle har? Og kan vi bli enige om at komplekser er kult? Og kan vi la være å måtte tweake på hver eneste lille ting? Fordi vær sterk, folkens. Fordi jeg bryr meg ikke. Og jeg er politiet. Og jeg sier akkurat det som er riktig. Dette har vært en lang rant. Og det er ikke meningen å være slem med deg, Jenny. Du får grinde videre. Og du er ikke den store, stygge ulven i alt det her. Det er en sammenlagt greie. Men vi må justere litt på denne kulturen. Hashtag komplekser er kult. I'm out. Takk for maten, folkens. Oh my god. Sånn.